Vis å takke interpellanten for å ta opp denne saken og dette spørsmålet. Det gjør jeg gjerne nå, fordi jeg mener dette er veldig viktig. Jeg tror heller ikke interpellanten og jeg er veldig uenige. Hverken i sak, i reaksjon eller i en vurdering av at mange vil føle en krenkelse med denne hendelsen. Og da er det også helt riktig at spørsmålet retten har vurdert er om noen er krenket. Her er det altså uenighet. Tingretten kom til ja, lagmannsretten kom til nei. Og når jeg nå sier at jeg ikke nå mener det er behov for endringer, så er det fordi jeg ikke mener vi har tilstrekkelig grunnlag for å mene at domstolen generelt tolker straffelovens paragraf 185 på en annen måte enn det som var intendert av lovgiver, altså Stortinget. Men det også, som jeg må være veldig tydelig på, er dersom vi skulle se at domstolen tolker loven på en annen måte enn det jeg oppfatter denne sal var veldig tydelig på, ja, så vil jo det være nødvendig å gjøre endringer. Denne rettsutviklingen følger vi altså svært nøye, og er veldig opptatt av at vi korrigerer kursen hvis det er nødvendig. Men at vi har to rettsinstanser som kommer til to forskjellige syn i denne saken, det mener jeg ikke avdekker et behov for en endring som også vil ha problematiske sider knyttet opp mot ytringsfrihet. Dette er jo ikke et lett tema. Dette er svært, svært vanskelig. Når andelen anmeldelser er gått kraftig opp, så handler det selvfølgelig om hvilke plattformer vi nå har å gjøre med, hvordan man kan uttrykke seg på nye måter, men jeg mener også det handler om at man politisk har vært veldig tydelig på at dette er en form for kriminalitet, hvor man skal få opp antall anmeldelser, antall saker som ble etterforsknet, og antall saker som domfelles. Det arbeidet ble igangsatt gjennom handlingsplanen. Det er forsterket, og det er utviklet nye virkemidler. Dette området blir vi aldri ferdig med. Vi må hele tiden følge med hvilke metoder og hvilke utvikling vi ser, og politikken må stille opp med nye svar på nye utfordringer på dette området, fordi det er viktig.